president. På enkeltområder så går utviklingen av forsvaret i Nord-Norge i riktig retning. For eksempel når det gjelder etableringen av Finnmark landforsvar. Og den forrige spørreren her vil jo avvikle hele kampflykjøpet. Jeg mener jo at kampflyene bidrar til økt forsvarsevne, spesielt i nord. Men det er slående hvordan denne høyreregjeringen, selv etter den nye sikkerhetspolitiske situasjonen i 2014, har insistert på å gjennomføre åpenbare svekkelser av det norske forsvaret i Nord-Norge. Høyreregjeringen ville legge ned den anvendelige kystjegerkommandoen utenfor Harstad, og høyreregjeringen insisterer på å avvikle Hærens stående 2. bataljon i Indre Troms på Skjold. Ja, Hæren har generelt blitt veldig svagt prioritert av høyreregjeringen. Viktige veivalg og investeringer for Hæren har blitt utsatt igjen og igjen. At Hæren nå har blitt fratatt egne helikoptere i Nord-Norge, det mener jeg er uklag forsvarspolitikk. Og det kommer også klart fram av forsvarssjefens fagmilitære råd. Men det er også uklok beredskapspolitikk og svekker tryggheten for folk i Nord-Norge. Og det er også løftebrudd fra regjeringen. I gjeldende langtidsplan så fastslo regjeringen at en eventuell flytting av Hærens helikoptere på Bardufoss bare ville komme på tale når kystvakthelikopterne og redningshelikopterne var på plass på Bardufoss. Kystvakthelikopterne er ikke på plass på Bardufoss, og nylig offentliggjorde regjeringen enda et brudd med forpliktende avtaler inngått i Stortinget. Redningshelikopterne skal ikke stasjoneres allikevel på Bardufoss. I dagens VG så kan vi at det lese at Høyres forsvarspolitiske talsmann nå tar et oppgjør med hele flyttingen av Hærens Bell-helikoptere fra Nord-Norge. Spesialstyrkene trenger andre helikoptere, sier han. Mitt spørsmål er, var hele flyttingen av Hærens Bell-helikoptere feilslått? Statsråd Bakke-Jensen. President, det var et langt innlegg med fortjent ros på enkelte områder til regjeringen. Tusen takk. Så var det ikke, så er det ufortjent refs til regjeringen på enkelte områder. Takker jeg ikke for. Debatten rundt helikopter er kompleks, for at det handler om beredskap for politi, det handler om beredskap for helse, og det handler om beredskap for forsvar. Prioriteringen av helikopter til spesialstyrkene er en riktig prioritering, gitt at helikopter er en begrenset ressurs. Sånn at den står vi for. Så registrerer jeg at Hårek Elvenes mener at vi må følge forsvarssjefens fagmilitære råd i forhold til nye helikopter til spesialstyrkene. Vi skal legge frem langtidsplanen for Stortinget nå i løpet av våren, og vi kommer til å gi et svar på de prioriteringene der. Sånn at det kommenterer jeg ikke ytterligere. Når det gjelder med redningshelikopter, så er det, president, sånn at det er jo et operativt behov, en operativ begrunnelse som ligger bak det at man har bestemt seg for å ha et redningshelikopter i Tromsø og ikke på Bardufoss. Redningshelikopter brukes til operasjoner i fjell, med turister, det brukes der oppe for skipbrudene. Det brukes kan brukes til brann rundt omkring, og de kapasitetene er etablert i Tromsø. Derfor har politimesteren og fylkesmannens beredskapssjef sagt at den beste plasseringen er i Tromsø. Vi sparer tid, og de anslår at man sparer 20 minutter per oppdrag ved at helikopteret er stasjonert att med de kapasitetene. Og de har nok gode tall på hva type av kapasiteter det er. Derfor, president, mener det var en riktig avgjørelse, også lokaliseringsmessig, å plassere redningshelikopteret i Tromsø. Altså, de som har beredskapsansvaret, ber om det, og da er det lurt å gjøre det. Så er det en begrenset ressurs, og vi bruker mye energi nå på å finne hvordan vi kan løse helikoptersituasjonen også ytterligere i nord. Huitfeldt? Kan ikke bare forsvarsministeren innrømme at dette var feilslått? Det å flytte 9 Bell-helikoptere sørover, samtidig som Høyres forsvarspolitiske talsperson sier at de Bell-helikopterne, de er ikke noe bra for spesialstyrkene. Så må man jo innrømme at dette har ikke vært en klok avgjørelse. Vi har jo sett når Bell-helikopterne blir flyttet, at det er åpenbart behov. Det er behov for dem på grensevakta. Det er behov for dem fordi Hæren flytter og skal ha flere lokasjoner, blant annet etablerer seg i Finnmark. Og forsvarssjefen sier jo, stikk i strid med det Høyre statsrådet har sagt, at Hæren trenger helikoptere. Kan ikke bare forsvarsministeren være såpass ærlig og si at dette var en feil avgjørelse?
Statsråd Bakke Jensen? Nei, president, men forsvarsministeren kan være så ærlig at han prøver å røde opp i hva som er sagt. For det første så må det jo kunne leses helt tydelig av uttalelsene til Høyre sin forsvarspolitiske talsmann Hårek Elvenes at man prioriterer helikopter til spesialstyrker. Det er altså en kontraterrorkapasitet som skal bygges opp, som er etterlyst helt tilbake til Gjørv-rapporten etter 22. juli. Vi er svak på den typen sårbarhet i et hybrid bilde, et litt annet bilde enn det der vi kan sette inn en hær eller en mekanisert hærbataljon. Forsvarssjefen er også tydelig på den prioriteringen. Hvis du leste fagmilitære rådet, så snakket han om helikopter til spesialstyrkene først, og så helikopter til hæren. Sånn at det er ikke noe innrømmelse, vits som kom med noen innrømmelse av at det var feil. Det er riktig prioritering, all den tid helikopter er en begrenset ressurs. Sikkerhetsbildet er sånn som det er nå, trusselbildet er sånn som det er nå. Da er det viktig at vi etablerer den kapasiteten, president. Huitfeldt? Det er jo Hærens garnison i Sør-Varanger som utgjør grensevakta mot Russland. Og i dag så leier denne garnisonen private helikoptere for transport mellom de ulike grensevaktpostene. Men de siste månedene så har jo et av Hærens Bell-helikoptere vært stasjonert på Kirkenes, like ved garnisonens hovedkvarter. Og det har vært en veldig nyttig ressurs i beredskapen, men også for grensevakta. Og krisen i luftambulansen i Nord-Norge er jo velkjent. Forsvarets Bell-helikoptere har vært stasjonert i Kirkenes i flere måneder. Og den har bidratt dette helikopteret til å redde liv. Nå er ordningen forlenget til 15. april. Er forsvarsministeren villig til å fastslå at ordningen med et eget forsvarshelikopter gjøres permanent i Kirkenes, også etter 15. april? Statsråd Bakke Jensen? President, representanten vet jo også at jeg er på deler av denne debatten her, er på gyngende grunn, all den tid jeg har habilitetsproblematikk når det gjelder å uttale meg om de kapasitetene. Men jeg kan snakke for forsvaret sin del, forsvarets behov. Det er ikke noe problem for garnisonen i Sør-Varanger å bruke sivile kapasiteter til mestparten av det de gjør, for at de flytter personell og last imellom grensestasjonene. Om det er helikopteret grønt eller rødt, gjør ingenting. Vi har også en rekke oppdrag i Forsvaret som vi kan dekke med sivile kapasiteter. Derfor har vi inngått den rammeavtalen med sivile helikopterkapasiteter, rett og slett for at mye av det vi gjør kan like godt dekkes med sivilt. Og så er, som jeg startet med å si, helikopter en begrenset kapasitet. Vi har gjort mye for å øke den kapasiteten innenfor de forskjellige feltene. Men som sagt, dette er en problemstilling som tar tid. Men avslutningsvis, president, forsvarsministeren, forsvarssjefen, også Hårek Elvenes, forsvarspolitisk talsmann i Høyre, prioriterer spesialstyrkene når det gjelder helikopter.